When I fly away, Alan Jackson vil reise hjem til Jesus. Det en ny arbeidsdag, ny arbeidsuke. På vei til en av mine kjære svigersønner og døtre. Yes! På han igjen! Tenk for et liv! Jesus coming soon! Jesus velsigne deg! Du kan få fremtid og håp! Herlig! Og så kjører jeg min Amcar. Å, for et liv! What a life! Yes! Yeah!